Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så er det mat på mandag. Eller bedre passende navn i dag er snacks på mandag. Fordi i dag så skal vi lage en sånn liten snacks som... Det minner meg veldig om barndommen. Fordi når man hadde venninnekveld og skulle sove over og sånn, og så ble man sånn, har lyst på noe søtt, eller vi skal se på film nå, vi har lyst på noe snacks-type ting. Så man gikk i kjøkkenskapet, tok ut alt som så godt ut, eller som kunne bli godt, blandet det sammen, og så hadde man et eller annet som man enten spiste med skje, eller kanskje gjennom et sugerør, spørs hva det var for noe. Men vi har tatt litt inspirasjon i det, og så har vi tenkt å lage en sleepover snacks. Det du trenger er en plate med kokosjokolade, og en halv plate med hvit kokosjokolade, som du smelter og blander sammen opp i en bolle. To never mandler som du skal grovhakke. Litt mini marshmallows, litt rann kokosmasse, perlesukker og to spiseskjer med peanøttsmør. Mens sjokoladen fortsatt er ganske varm, så tar jeg opp i peanøttsmøret. Og så rører vi det sammen. Tar vi opp i mandler og blander de inn. Jeg liker å blande etter hver ingrediens, bare for å liksom passe på at alt er ordentlig blandet. En god neve med mini marshmallows. En neve med kokosmasse. Da har vi blandet sammen alt vi skal ha i blandingen, så nå har jeg gjort klart et stekebrett med bakepapir på. Så bare scooper jeg alt sammen ut på formen våres. Så tar jeg det utover, gjør det litt tynnere, men det skal fortsatt henge sammen. Det her er frivillig siden man hadde marshmallows inni, men jeg tar og slenger noen på toppen her også. Kanskje et par til, for det ble ingen her. Og helt til slutt så tar vi litt grann perlesukker over. Det her er egentlig bare mest for syns skyld, for å gjøre det litt fancy. Da skal denne få stå i kjøleskapet i et par timer, eller i fryseren i cirka en halvtime, og så skal vi gjøre den helt ferdig. Nå har den fått god tid i kjøleskapet og har blitt helt stivnet, så nå bryter vi det opp og gjør det klart å spises. Og her har vi da en enkel, kjapp og morsom sleepover snacks. Som forhåpentligvis nå smaker veldig godt. Tusen takk for at dere så på. Følg med igjen i morgen, da kommer det en ny video, og så snakkes vi. Ha det!